Velkommen til Møbelringen i Sandefjord. Nå er det salg, og vi har nettopp snudd om hele butikken til høstfokus. Vi har laget mange flotte miljøer og fått inn nyheter, og her er det mange muligheter for å bli inspirert i vår forretning. Vi har også en egen hytteavdeling, så sving innom butikken vår her i Sandefjord for en god møbelprat.